og Jesu navne. Johannes 3,16, kjendast av vers i Bibelen. Ta året jeg vil vise av only begotten. Og i ötlen attartølen og i Bibelen stendur til at tann og tann meveren gæt. Tann og tann meveren gæt. Ikke han åtte. Han gæt. Så det som en feir gjer. Han gitur. Allir fedrar, som kan ha vært fedrar, som fedrar, hava gite. Vi tås ikke så, men det det som det At gita til å kåre så inn ui, og få til prosessen i gang som ender vi til at barnet er født. Det mansens oppgave. Eller fægersens oppgave. Johannes 3,16 i King James. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Hvis vi færre til Lukas 3 til dømes. Her det ikke her, men i Matteus 8. Ta byrjar i vers 6. And Solomon begat Rehoboam, and Rehoboam begat. Gæt. Han fægir gitur. Og det særlig av Jesus til at han var giten og i maurløvnen av halga andan. Og så føddes han fram. Og han som så giten og fægir tun en avusur, så du hans at du vil føtter. Så du det? Veruliga. Ikke adoptivt, eller adoptera av atløyter. Men det kunne man argumentera for hvis det bare stender at han føddert her. Ja, så han føddert mer. Jeg tidser han. Men hev du gitt han, så han tøyn. Føreska King James, til så elskar jeg god høymen at han gav sin øyngittna son. Øyngittna son. Jesus den øynaste som god fægir når han hever gitte ligamlega. Ta i god soneren kommer himne, ta gært høyla i anden han og løymøren av Mario. Det det som Angelen Gabriel sier for å hente. Og det det som hendte. Gvødbrands Bibelen fra 1544, uslenska. Så elskade Gvød heimen at han gav ut sin eingeten son, eingeten, av geta til a gita av uslenskun. Eingeten til øynaste gittne, øyngittne. Akkurat som vi sier, eller hinner sier, øynborne. Ja, øyngittne. Og det det rette. Jeg har hørt til at det griske året hever vi a generera. Homogenes. Homo øynaste. Genes. Herfra får vi a generera. Og a generera at sette noe gongt. Det gittnavlen. Det første henting. From partikelen. Og til vidt at Dahl og Victor og alle ære bibler sier ein barne. Og det ikke det og teksten sier. Teksten sier ikke ein barne. Han sier ein gittne. Det ratta. Og vi har det ratta i føreske King James. Og ta gamla danska og Luther og har det her ikke ratt. Så vi først det så at tøyarar fylgja tradisjon. Det som man sier, det som man heldur, det som av bibler som vi da var kjent her til, har sagt. Men King James har det retta. Og islandska bibler inntil nu har sagt ein geten. Ein geten.
Og nå sier føreska King James det. Jesus var Guds øynaste gittne. Ja. Og Hebreerbrevet sier just hatta. At da Jesus kom, så sier Gud hetta. Og Hebreerbrevet kapittel 8, som allir Jesus, hans kom og hvor han Vers 5. Til at vi kvann av ønkelen sier han av nøkron sinne, tu sonur mun, henda det har jeg gite til. Og her må allar bibler sier gite. Jeg vet ikke om det gjerra til, men det øya der gjerra. Man da aldri sier gite her. Henda det har vi født til, sier han. Født til. Som om God, som feir, kan føa eller føyer, det gjør han ikke. Han gitur. Sjálvande gitur han. Så at, ikke til å si, men vi da finner en bibel som skiler i loksins. Bibelen hakste myndeløyge og i all heimen. Og som der sødde her, ta der finko en bå fra til verslige myndeløygene at der ikke skulle prætika, og tar helt avfram å prætika og være så tikkner for ærefer, så sver der, ja, altså, god mer at god mer at eller god mer at være lojen enn mannen. Vi vil heldur loja god enn menn. Sødde der, sjálvande. Ta det kommer til det, jeg genga heimsins lauer bønt i møte. Tusen Guds ord sier. Så standa vi Guds ord. Jeg sa ut i at Sky News i Kjørskvalde. Til Sky heimasøyen, jeg ble hittet etter iverskriften her. At onkel kjentur cricket-spillere hei uttala seg at transgender og at operera småbøten til hitt kine som det ikke til hverst morgelig menn en satanist. Og det sa at det var shameful, outrageous og bla bla bla, og sette han fram som en skam. Nei, det han satans skammen og satans lignarar og fullstendig blåst. Du opererar angantui og et baden til hitt kine. Ikke utan så at det født og i en middelstadie rønt likamlige. Eller akkurat her, du veist, at tess likam som holdt, kromosomene kanskje kventkins kromosom, men her akkurat av likam utan som kanskje fra hinnekinnen, så kunde du først at han retta veien, men du brøyder omgående kromosomene, eller DNA. Det brøyder du ikke. Det å være et av oss kinn, og det det mest definerende. Så hadde vi en tryggvande med over. Han sier, hadde satans versk. Hva han derfra? Det han fra Bibelene. Og det tåler høymene slett ikke. Men han rett allikevel. Hadde satans versk. Så kunne det stande og høtte noen og sier hva det vilja. Vi som vet det bedre, vi legger ikke pett ut det. Vi standa vi Guds ord allikevel. Amen.